So as you give utterance, as you speak praise and gratitude, it cheers your heart and you feel healthier and happier. Samuel says, you're going to pass Rachel's tomb. They're going to be two men. They're going to tell about the donkeys. You're going to continue and you'll come to the terebinth tree. Would you like to do that? Har du lyst til å gjøre det? Har du lyst til å gjøre det? Now praise God. Let's pray. Pris Gud, la oss be. How full is your bucket? Hvor full bøtta di? Last night, I talked about the theory of the bucket. I går kveld så snakket jeg om bøtteteorien. And I said that when your bucket is full, Og jeg sa at når bøtta di full, you're at your best. så du på ditt beste. So you're doing your best work at work. Du gjør ditt beste arbeid på arbeidsplassen. You are at your best in your relationships. Du den beste I dine relasjoner. And you're feeling healthy and strong. Og du føler deg sunn og sterk. However, Men when your bucket is empty, når bøtta tom, you are at your worst. så du på ditt verste. You're feeling tired. Og du føler deg You're trøtt. feeling discouraged. Du føler deg mismodig. You're not getting along with other people. Det går ikke særlig bra med dine forhold til andre. Your work isn't going well. Arbeidet går ikke så bra. And so what do you want? A full or an empty bucket? Så vil du ha en full eller en tom bøtte? You want running over, that's right. You want a full bucket and you want it running over. Du vil ha en full bøtte som flyter over. So there's a book called How Full Is Your Bucket? Så det en bok som skrevet som heter Hvor full bøtta di? And it was New York Times #1 bestseller. Og det var første bestseller I New York Times. And it was written by Tom Rath Det ble skrevet av en som Tom Rath, and his grandfather, Donald Clifton. og hans bestefar Ronald Clifton. And Donald Clifton was the grandfather of positive psychology. Og Donald Clifton var bestefaren av positiv psykologi. And the question that they get asked the most is, Og spørsmålet de fikk oftest var, how can I get a full bucket? hvordan kan jeg få en full bøtte? And this is what Tom Rath wrote. Og det her hva Tom Rath skrev. The single best thing you can do to fill your bucket Den ene beste tingen du kan gjøre for å fylle bøtta di, is to do something for another person. å gjøre noe for en annen person. Do you agree with that? Du enig I det? Steps to Christ agrees with that. Veien til Kristus enig I det. It says in Steps to Christ, page 79, Der står det I den engelske utgaven, the side 79, effort to bless others anstrengelsen I å tjene andre will react in blessings upon ourselves. vil virke som en velsignelse på oss selv. So the principle that we find in God's word Så det prinsippet som vi finner I Guds ord, and in the teaching of the spirit of prophecy og I profetiens skrifter, is that if we live to give, at hvis vi lever for å gi, then we will be stronger så vil vi bli sterkere. and we will be able to give more. Og vi vil være I stand til å gi mer. You cannot outgive God. Du kan ikke gi så du ikke har mer igjen av Gud. So as you give more, Så I det du gir mer, you get more. så får du mer. Do you believe that's true? Tror dere at det sant? There's a story in the scriptures, Det en historie I skriften, and I'm not going to read the whole thing, og jeg kommer ikke til å lese alt sammen, but you can look it up in 2 Kings chapter 4, men du kan se på teksten I andre kongebok, from verse 8 to 17. kapittel 4, vers 8-17. I will just read verse 8. Og jeg skal bare lese vers 8. Now it happened one day that Elisha went to Shunem, En dag skjedde det at Elisha dro til Shunem. where there was a notable woman, Der var det en velstående kvinne. and she persuaded him to eat some food. Og hun overtalte ham til å spise litt brød. And so it was, Men det ble slik as often as he passed by, at når han senere dro forbi, he would turn in there to eat some food. så kom han innom for å spise brød. Was this a kind woman? Var det her en snill dame? How do you know that she was very thoughtful? Hvordan vet du at hun var veldig betenksom? She persuaded him. Fordi hun overtalte ham. Can you see that? Kan dere se det? It's like Elisha was saying, no, don't feed me. Det nesten som om Elisha sa, nei, du behøver ikke å gjøre det. And she said, sit down.
Og så sa hun, sett deg ned. And he says, no, Og så sa I'm han, full. nei, jeg er egentlig mett. And she said, here's your food. Og så sier hun, men her er maten. And she persuaded him to eat. Og hun overbeviste han om å spise. That was my grandmother. Det var min bestemor. Every time I would go to her house, Hver eneste gang jeg kom til huset I found hennes, myself eating, så spiste jeg. always eating. Alltid spiste. And as soon as my plate was empty, Og med en gang tallerkenen var tom, she filled it again. så fylte hun den igjen. She was always thinking about others. Hun tenkte alltid på andre. She had a big garden, Hun hadde en stor hage, and she planted lots of food, og der plantet hun mye mat, and someone had to eat it. og noen måtte jo spise det. And so it was her grandchildren, Så det var hennes barnebarn and her children, og hennes barn, and everyone who came by. og alle som kom forbi. So this was the woman of Shunem. Så det her var Shunem-kvinnen, So she blessed Elisha. og hun velsignet Elisa. Did she receive a blessing? Fikk hun en velsignelse? What was the thing she wanted the most? Hva var det hun ønsket aller mest? A child. Et barn. And she had no children. Og hun hadde ingen barn. And Elisha would pass by there so many times Og Elisha kom forbi der så mange ganger, that she said to her husband, at hun sa til mannen sin, husband, build a room for Elisha and his servant. min mann, vær så snill å bygge et rom for Elias og hans tjener. And so they built a room for him. Og så bygde de et rom. And every time he passed by, Og hver eneste gang han kom he forbi, would stay in this room. så bodde han i det rommet. And eventually Elisha said, Og til sist så sa Elisha, what can we do for this woman? hva kan vi gjøre for denne kvinnen? Can we speak to the king on her behalf? Kan vi snakke til kongen på hennes vegne? Can we speak to the head of the military? Kan vi snakke til militærlederen? And she said, I'm not interested. Og så sa han, nei, det er jeg ikke interessert i. And so Elisha said, I will pray for her, Og så sa Elisha, jeg vil be for henne, that she will have a child. at hun skal få en sønn. And she had a child. Og så fikk hun en sønn. And he told her, in a year's time, you will have a child. Og så sa han, når et år er omme, så vil du ha en sønn. And she said, no, you're lying. Og så sa han, nei, det kan ikke være sant. And a year later, she had a child. Og et år senere så hadde hun et barn. She was blessed because she was always blessing. Hun ble velsignet fordi hun alltid velsignet andre. Can you see that? Kan dere se det? Look at the book of Job, Se på Jobbs bok, chapter 29, kapittel 29, from verse 12 to 16. fra vers 12 til 16. Starts in verse 12, and it says, I delivered the poor who cried out, Det begynner i vers 12 hvor det sier at, for jeg utfridde de fattige som ropte, the fatherless and the one who had no helper. den farløse som ingen hjelper hadde. And then the second part of verse 13 Og så siste del av vers 13, says, I caused the widow's heart to sing for joy. og jeg fikk enkens hjerte til å juble av glede. I was eyes to the blind, Jeg var øyer for de blinde, and I was feet to the lame. og jeg var føtter for de lamme. I was a father to the poor, Jeg var en far for de fattige, and I searched out the case that I did not know. og jeg utforsket saken for en som jeg ikke kjente. Was Job unselfish? Var Jobb uselvisk? Was he unselfish? Var han uselvisk? Completely unselfish. Helt uselvisk. And he reflected the character of God to everyone in his community. Det var som om han reflekterte Guds karakter til alle i samfunnet. He was constantly giving. Han ga, og han ga, og han ga. So if he gave away, he must have been poor. Så hvis han ga så mye, så måtte han jo ha vært fattig. Was Job poor? Var Jobb fattig? No, he was the richest man in the East. Nei, han var den rikeste mannen i Østen. It's amazing how God's blessings work. Det er helt fantastisk hvordan Guds velsignelse virker. As you give and care for others, I det du gir og tar vare på andre, you will be receiving and you will also be cared for. så tar du imot, og du blir tatt vare på. And God will take care of you. Og Gud vil ta vare på deg. We're going to talk tomorrow about Job Vi skal snakke mer i morgen om Jobb, and how his unselfish life og hvordan hans uselviske liv became such a reflection of God's character ble slik en refleksjon av Guds karakter, that Satan wanted him to be destroyed. at Satan ønsket å ødelegge But we'll ham. talk about that tomorrow. Men det skal vi snakke om i morgen. Further, Videre, in Ministry of Healing, page 483, i Helse- og livsglede, så it står det, says, what we do or say may seem to us of little moment, det vi gjør eller sier kan synes veldig lite for oss selv. when could our eyes be opened, Men hvis våre øyne kunne bli åpnet, we should see that upon it
depended the most important results for good or for evil. så vil vi se at de mest viktige resultater avhenger av hvordan vi handler. Do you believe there are angels in this room? Tror dere det er engler i dette rommet? We are told that there are angels, good and bad, surrounding us at all times. Vi er fortalt at det er gode og onde engler som omgir oss hele And tiden. could our eyes be opened? Og hvis våre øyne kunne bli åpnet, We would see a conflict over the souls of every single one of us, så vil vi se en konflikt over hver eneste sjel, being fought right this moment. akkurat nå. And here in this quote from Ministry of Healing, Og her i dette sitatet fra Helse og livsglede, it says, "Could our eyes be opened? så står det at kunne våre øyne bli åpnet, We would see så vil vi se that every action, every word that we speak, at hver eneste handling og hvert eneste ord vi uttaler, is not insignificant, er ikke likegyldig, but very important, men veldig viktig. and will have important eternal results Og det vil ha viktige, evige for resultater, good or for evil. enten for godt eller for ondt. And that makes it very important what we speak, isn't that true? Og det gjør hva vi sier veldig viktig, And what we think, også hva vi tenker. and the way we treat one another, Og den måten vi behandler and the way hverandre we på, talk about one another when we're not present. og den måten vi snakker om hverandre på når vi ikke er til stede. In this book, How Full Is Your Bucket? I denne boken, Hvor full er bøtta di, It says that the most important reason why people leave their jobs så står det at den mest viktige grunnen til at folk forlater jobben sin, is that they never feel appreciated in the work that they do. er at de aldri har følt verdsatt i det arbeidet de gjør. No one ever says anything kind to them, Det er ingen som sier noe snilt til dem, and they end up leaving their job. og så forlater de jobben sin. Not because they're not getting paid enough, Ikke fordi de ikke blir betalt nok, not because the work environment doesn't have nice computers, ikke fordi at de ikke har gode computere, but rather because they don't feel like anyone appreciates them. men fordi de føler at det er ingen som verdsetter dem. And one of the examples was a lady named Kristen. Og et av eksemplene var Kristin, And the conversation went like this. og samtalen gikk som dette. Kristen, what was the most meaningful recognition that you received? Kristin, hva var den mest meningsfulle påskjønnelsen som du fikk? And Kristen's story was a very positive story. Og Kristins historie var en veldig positiv historie. She said 3 words in an email. Hun sa 3 ord i en e-mail. And she went on to say, when my mother passed away, Og så fortsatte hun med å si at når moren min døde, a mentor at work sent me an encouraging email, så var det en av lederne på jobben som sendte meg en oppmuntrende e-mail. which concluded by saying, Og den avsluttet med å si, your mother was very proud of you, moren din var veldig stolt av deg, and so am I. og det er jeg også. Those 3 words, De 3 ordene, and so am I. det er jeg også, 4 ord på Is norsk. that 3 words in your? 4. 4 words. So am I. Sorry. Made her want to stay at her work. Det gjorde at hun ønsket å forbli på arbeidsplassen. And they seem like such small words, Og det ser ut som bare noen sånne små ord, but they made such an impact on her life. men de gjorde virkelig inntrykk på livet And they hennes. they were meaningful to her. Og de hadde slik en betydning for henne. Now, for you to say something meaningful to someone else, For at du skal kunne si noe betydningsfullt til en annen, you're going to have to think about what would be meaningful to that person. så blir du nødt til å tenke på hva som kunne være betydningsfullt for den And personen. that takes some effort Og det tar litt to anstrengelse. be very specific. Å være veldig spesifikk. In the theory of the bucket, I denne bøtteteorien yes, we all have an invisible bucket, så har vi alle en usynlig bøtte. but we also have an invisible dipper. Men vi har også en usynlig oppøser. And with that dipper, Å øse. we can either fill someone's bucket Og med denne øsa så kan vi enten fylle noens or we bøtte, can empty their bucket. eller vi kan tømme bøtta deres. And what I'm trying to encourage you to do Og det jeg ønsker å oppmuntre dere til å gjøre, is to not ever dip from someone's bucket, er å aldri øse ut av noens bøtte, but to always fill their bucket. men å alltid fylle bøtta deres.
Another quote from Ministry of Healing. Enda et sitat fra Helse og livsglede. Life is chiefly made up not of great sacrifices and wonderful achievements, but of little things. Livet består hovedsakelig ikke av store offer og fantastiske ting som man klarer å gjøre, men av små ting. It is oftenest through the little things which seem so unworthy of notice that great good or evil is brought into our lives. Det ofte I de små tingene som ser så uverdig ut til å legge merke til at store goder eller onder kommer inn I våre liv. Like those 3 words in that email. Slik som de 4 ordene I denne e-mailen. Let me introduce you to a principle called, it's not on the screen here. It was on my other one. Called the 10-5 way. La meg dele med dere et prinsipp som jeg kaller 10-5-veien. In the United States, there's a hotel group called Ritz-Carlton. I USA så har vi en hotellgruppe som heter Carlton. Ritz-Carlton. Ritz-Carlton. Do you have it here? Har dere det her? Okay. Anyway, it's a fashionable hotel chain. Veldig moderne hotellkjede. The number one policy that they follow is called the 10-5 way. Og det som det viktigste prinsippet som de følger, det det de kaller 10-5-veien. And basically it goes like this. Og egentlig så prinsippet bygget på det her. If any employee of the Ritz-Carlton Hvis noen av de som arbeider på Ritz-Carlton sees someone in the hotel, ser noen I hotellet, a guest or a fellow worker, en gjest eller en medarbeider, within 10 feet of them, som jeg vet, hvor mye det, som 3 meter unna dem, they must smile at them. så må de smile til dem. Just 10 feet. Bare hvis de 3 meter unna dem. But if they come within 5 feet of someone, Men hvis de kommer 1,5 meter nær dem, then they must greet them så blir de nødt til å hilse på dem and say, hello, sir. og si, hei, hvordan står det til? Hello, ma'am. Hei, madam. And smile at the same time. Og smile samtidig. And you can even shake their hand. Og du kan til og med hilse på dem. That's all you have to do. Det alt du trenger å gjøre. And the idea is that every time you come in contact with someone, Og ideen at hver eneste gang du kommer I kontakt med noen, by smiling at them ved da å smile til dem and greeting them, og hilse på dem, you are filling their bucket. så fyller du bøtta deres. And they say that this principle, this policy Og de sier at dette prinsippet, Of denne the- politikken, of the 10-5 way den her 5-10-veien, is what has made Ritz-Carlton a successful hotel chain. det det som har gjort at Ritz-Carlton har blitt så suksessrik som hotell. I think it's a pretty good policy. Og jeg tror det en veldig god politikk. Do you think you should follow it? Tror du at vi skulle følge den? Every time someone comes near you? Hver eneste gang noen kommer nær deg, Maybe it's 11 feet. kanskje det litt mer enn 3 meter, You can, you can still smile. så kan du likevel smile. And if they come closer, Og hvis de kommer nærmere, you can greet them. så kan du hilse på dem. And I think that would change things for others Og jeg tror det ville gjøre noen and their forandringer. relationship with you. Og når det gjelder I våre forhold, It's such a small thing, det sånn en liten ting, and yet it can make a big difference. og allikevel kan det gjøre en stor forskjell. So let's see how this works. La oss se hvordan det her fungerer. So say you start the day Så la oss si at du begynner dagen, and you go to work, så går du på arbeid. and the first person who sees you smiles at you. Og den første som du ser smiler til deg. Is that positive or negative? Det positivt eller negativt? That's positive. Det positivt. So you have now received one positive, Så nå har du fått en positiv, a drop in your bucket. en liten dråpe I bøtta di. And then someone holds the door open for you as you're walking into the building. Og så det noen som åpner døren for deg det du går inn Is I that bygningen. positive or negative? Det positivt eller Positive. negativt? So Positivt. you have another drop in your bucket. Så har du en dråpe til. You sit down at your desk. Og så sitter du ned ved pulten, You turn on your computer og så slår du på datamaskinen, and you get an email from Mark. og så får du en e-mail fra Mark. And Mark is so negative. Og Mark så negativ. He's complaining about how hard it is to get to work Han klager over hvor hardt det å komme på arbeid. and how he is never going to get his work done. Hvordan han vil aldri få arbeidet sitt gjort. Is that a positive or a negative? Det positivt eller negativt? There's a negative. And so Det now, negativt, en negativ.
Oh, did it go on the screen? There you go, 1 negative. So you got 2 positives and 1 negative. You're doing pretty well. Så her har du 2 positive og 1 negative, så det går sånn ganske bra. And then I'm trying to think of something positive. Og så, jeg prøver å tenke på noe positivt. That is positive. No. I want something like really positive that could happen to you at work. Jeg ønsker å tenke på noe positivt som kan skje på jobben. What's that? Oh, that would be a really good positive. But it's not an everyday was it? thing. She says you got a raise in your salary. If you got a raise in your salary, Hvis lønninga går opp. a glass of Et glass vann. Someone says, I'm going to the water fountain. Can I fill up your water bottle? Og noen sier til deg, jeg går og skal fylle på vann på flasken, men skal jeg fylle opp din også? Oh, that's a positive. Det en positiv. I like that. Okay. Jeg likte den. So you got another positive. You got 3 positives, 1 negative. Så 3 positiv og 1 negativ. And then someone sees you and looks at you and says, did you get enough sleep last night? Og så det noen som ser på deg, så sier de, så du egentlig godt forrige natt? Are you feeling okay? Føler du deg ok? Is that a positive or a negative? Det positivt eller negativt? That's a negative. Okay, so now you've got, well, more positives than negatives. Så nå har du mer positive enn negative. Do you think you're doing better or worse? Tror du har det bra eller dårlig? According to the research, they say that the number of positives at work must outweigh the negatives by 3 to 1. Ifølge forskningen så sier de at de positive plussene må være 3 i forhold til 1 negativ hvis det skal gå bra. However, in marriage relationships, Men i ekteskapelige forhold the ratio of positive to negative must be much higher. så må det positive tallet være mye høyere. In a book by John Gottman Det en bok som John Gottman har skrevet. called Why Marriages Succeed or Fail, Boka heter Hvorfor ekteskap fungerer eller ikke fungerer. he put forward the principle Der kommer han med prinsippet hvor han sier that if marriages have a 5 to 1 ratio of positive to negative interactions, at hvis ekteskap har en 5-1 ratio, hvordan sier du på engelsk? Forhold, hvis forholdet mellom positiv og negativ 5-1, så 5 positiv og 1 negativ, then the couple would have a happy marriage. så vil paret ha et lykkelig ekteskap. However, Men their interactions move closer to 1, hvis det blir nærmere til 1-1, then they would cascade towards divorce. så vil de tendere mot skilsmisse. So he did a 10-year study. Så han studerte det her over 10 år. And it's one of the most conclusive studies in all of psychology. Og det et av de mest konkluderende studiene i all psykologi. In 1992, I 1992 they got together 700 newlywed couples. så fikk de 700 nygifte par til å komme sammen. And they observed and recorded a 15-minute conversation between each of these couples. Og de observerte en 15-minutts samtale mellom disse parene. And then their team, based on their interactions Og så var det da teamet basert på denne samtalen, of positive to negative interactions, i forhold til positivt og negativt, predicted whether these couples would be married or divorced in 10 years. hadde da en forskuddspeiling, hvor de sa, du kommer sannsynligvis til å bli skilt, og du kommer sannsynligvis til å Just være based sammen. on a 15-minute conversation. Basert på en 15-minutters samtale. And what they found Og det de was fant ut av, that their predictions were 94% correct. var at det de hadde sagt var 94% riktig. That's a pretty accurate measurement Det ganske nøyaktig. of how healthy relationships are. Når det kommer an på hvor sunne forholdene So in marriage relationships, Så i ekteskapelige forhold, you want to keep the positive very high så vil du holde de positive prosenten veldig høy, and the negative very low. og den negative prosenten veldig lav. However, do you think that there's a ceiling for how high you can go?
Men tror du det et lokk for hvor høyt du kan komme? Well, there is. Det det. They said that if they got past 13 to 1, De sa hvis at de kom over 13 til 1, that the other person felt uncomfortable, så følte den andre personen seg litt ubehagelig. and that this was not a real situation. Og de følte at det her var ikke egentlig helt ekte. Because there are some negative things in life. For det jo noen negative ting i livet. And it was almost like what we talked about yesterday as a blind optimism. Og det ble nesten som en sånn blind optimisme. But you want to aim as high as possible, don't you? Men du ønsker å komme så høyt som mulig, ønsker du I ikke? don't think many of us are close to the line of going over the edge. Jeg tror ikke at de fleste av oss for nær det lokket. Another thing I'd like to suggest to you is instead of shining light on what is wrong, En annen ting som jeg har lyst til å foreslå for dere at I stedet for å putte fokuset på det som dårlig, to shine light on what is right. så bør vi rette lyset mot det som riktig og So godt. let me explain this. La meg forklare det litt. Imagine that your child comes home from school with the following grades. Forestill deg at ditt barn kommer hjem fra skolen og har de følgende karakterene. She gets 100% in one of her subjects. Hun får 100% på en av prøvene. She gets 60% in another subject. Og så får hun 60% I et annet fag. And she gets, well, she fails. She gets a 40 in another subject. Og så får hun 40% I et annet fag, og hun stryker. Now here's the question. Her spørsmålet. Which grade would you as a parent spend the most time talking about? Hvilken karakter ville dere som foreldre bruke mest tid på å snakke om? The A, the C, or the F? Den her A, C eller F? Karakteren. Well, here's what they found. Ooh, I didn't go back to it. Her Okay. hva de fant ut når There de we forsket go. på det. Let me go back here, if I can. Oh, wait. Wrong screen. There we go. Okay. What they found was that 77% of the parents focused on the failure, Det de fant ut av var at 77% av foreldrene fokuserte på stryket. and only 7% would focus on the A. Og bare 7% fokuserte på den prøven som hadde 100%. Why? Hvorfor? Because they wanted to fix the thing that was wrong. Fordi de ønsket å ordne opp I det som ikke var så bra. How many of you honestly would focus more on the A? Hvor mange av dere ville ærlig og oppriktig fokusere på den gode Good. prøven som var 100%? How many of you honestly would tend to focus more on the F? Hvor mange av dere Any of ville you? fokusere mest på Okay. stryket? Yeah, there's more hands going up. And that's the way we Det litt are. flere hender på den siste, og det sånn som vi But think about it. Men tenk på det. In 10 years after that subject, 10 år senere, etter det her faget, when they're out of school, når de ikke går på skolen lenger, what area do you think that child will probably work in? hva tror The area where they got the A or the F? Og tror du at det her barnet vil arbeide I en bransje som handler om faget som de fikk best karakter I, eller dårligst karakter I? Exactly, the area where they got the A. Selvfølgelig I den området hvor de fikk den beste karakteren. So let me tell you the story about Tom Rath. Så la meg fortelle dere om Tom Rath. When he was young, he wasn't very good at music. Når han var ung, så var han ikke så veldig flink I musikk. In fact, he was getting an F for music. Han strøk faktisk I musikk. And he was at a school like Fountain View. Og han var på en skole litt lignende Fountain View. And every student at that school had to go to music. Og alle elevene på den skolen måtte ta But he musikklasser. wasn't good at music. Men han var ikke god I det. In fact, he was good at math and science. Han var veldig god I matte og I vitenskap, eller hva man kaller det her. And his music director actually cut him a deal. Og musikklæreren gikk inn I en liten avtale med han. And he said to him, if you stay away from all of the concerts, Og han sa, hvis du blir borte fra alle konsertene, because when you sing, it's so bad, it puts everyone off tune. fordi at når du synger, så det så forferdelig at alle kommer ut av tone. If you stay away from all of the concerts, I'll give you an A. Så hvis du blir borte fra alle konsertene, så vil jeg gi deg toppkarakter. And he said, I'll do it. Og så sa han, det skal jeg gjøre. And he stayed home. Og så ble han hjemme, And he got an A. og så fikk han toppkarakter. It worked out pretty well for him. Og det gikk ganske bra for han. But you know, Tom's parents didn't really care.
Men Toms foreldre de brydde seg ikke riktig om det her. because they didn't focus on his disability in music. For de fokuserte ikke på at han ikke var flink med musikk. In fact, they encouraged him in the area of science and math. Men de oppmuntret ham når det gjaldt matematikken og vitenskapen. And they saw that he was good with money. Og de så at han var veldig flink når det gjaldt å drive med penger. And so they encouraged him at a very young age to get involved in a business of his own. Så når han var veldig ung, så oppmuntret de ham til å starte sin egen lille business. By the age of 12, he had 16 employees working for him. Og når han var 12 år gammel, så hadde han 16 ansatte. Was he good in business? Var han god i Very business? Veldig god. He was very good in science. Han var veldig god i vitenskap, And he was good in math. og han var god i matematikk. And their philosophy as a family about music, Og det her med musikken, yes, their philosophy about music og deres filosofi når det gjaldt musikk, was that you can't teach a pig to sing. var at du kan ikke lære en gris å synge. Because if you try, you'll just frustrate the pig. For hvis du prøver, så vil du bare gjøre grisen frustrert. So they didn't try and frustrate him Så de prøvde ikke å frustrere han. because they knew he wasn't good at singing. For de visste at han kunne ikke å synge. But they always encouraged him in the area of his strengths. Men de oppmuntret han hele tiden der hvor han var sterk. And whenever he brought friends home to their house, Og når han tok venner med hjem, his mother was very positive. så var moren veldig positiv. And she said, "What did you do at school today that you really enjoyed?" Og så sa hun, hva gjorde dere på skolen i dag som dere virkelig likte? And his friends loved coming over to his house. Og vennene elsket å komme hjem til dem. But whenever he had a chance to go over to his friend's house, Men når han gikk hjem til vennene sine, his friend's mother would say, så sa vennenes mor, "Did I say that you could bring a friend home today?" sa jeg virkelig at du kunne ta en venn med hjem i dag? And he realized this is a different atmosphere. Og så merket han at det her er jo en helt annen atmosfære. I'm not used to this. Jeg er ikke vant til det her. And so his friends enjoyed spending more time at his house Så hans venner likte heller å være i hans hjem, than they did at their own i houses. stedet for å være hjemme hos seg selv. Something happened to Tom when he was 16 years old. Og så var det noe som skjedde med Tom når han var 16 år gammel. He noticed he couldn't see well out of his left eye, Han la merke til at med sitt venstre øye så kunne han ikke se særlig godt. and he went to the doctor. Og så dro han til legen, And they found 2 tumors on the back of his eye, og de fant 2 svulster på baksiden av øyet hans. and they were cancerous, Og det var kreft. and they had to remove them. Og de ble nødt til å ta de bort. And he lost his sight in his left eye. Og så mistet han synet på det ene øyet. And as he grew, they found other cancers throughout his body. Og idet han vokste opp, så fant de andre svulster rundt omkring i kroppen hans. They found a cancer in his kidneys, De fant noe i nyrene, in his pancreas, i bukspyttkjertelen, and in his spinal cord. og også i ryggmargen. And he has a disease that it's a strange genetic disorder that he will continue to get cancers throughout his body throughout his life. Og han har altså den her merkelige genetiske sykdommen som tilsier at han vil fortsette å få svulster rundt omkring i kroppen gjennom livet sitt. But whenever his parents and his family heard about this, Men hver eneste gang familien hans hørte om det, they would not even worry about it. At least they wouldn't show him that they were worried. så ville de ikke engang bekymre seg om det. I hvert fall så ville de ikke vise han at de var bekymret. In fact, they were so positive that they just said, "It's okay, Tom, you'll get through this." De sa bare, det er helt ok, Tom, vi kommer igjennom det her. And because of their positivity, Og på grunn av deres positive holdning, he didn't worry about it. så bekymret han seg ikke om det. And the chances of his survival Og sjansene for at han skulle overleve were very small var veldig små at the age of 16. når han var 16 år gammel. But now he's become one of the leading researchers in the world. Men nå er han blitt en av de ledende forskningsmenn i verden. And he's married, he has a family, Han er gift, han har familie, and he's written a number of New York Times #1 bestseller books. og han har skrevet mange bøker som har vært bestselgere i New York Times. And he says the key to his success Og han sier nøkkelen til hans suksess was that his family always filled his bucket. var at hans familie alltid fylte opp bøtta hans. That's a positive story, isn't it? Er ikke det en positiv historie? Very encouraging. From Ministry of Healing, it says Christianity will make a man a gentleman.
Det står i Helse og livsglede at kristendom vil gjøre en mann til en gentleman. Christ was courteous even to his persecutors. Kristus var høflig selv til dem som forfulgte han. Think about what that means. Tenk på hva det betyr. When you're going through the most difficult circumstances, Når du går igjennom de vanskeligste omstendigheter, as Tom Rath did, sånn som Tom Rath gjorde, he was constantly positive så var han hele tiden positiv. and courteous towards others Og han var høflig overfor andre and kind, og vennlig, as Christ was. slik som Kristus var. And he encourages each one of us to be the same. Og han oppmuntrer hver en av oss til å være det samme. If someone says something negative to you, Hvis noen sier noe negativt til deg, it doesn't empty your bucket, så tømmer det ikke din bøtte. but instead you think of a way of filling their bucket. Men du begynner i stedet å tenke på hvordan du kan fylle deres bøtte. And as you fill their bucket, Og i det du fyller bøtta deres, your bucket will be filled. så blir din bøtte full. I'm going to give you another quote. Jeg vil gi et annet sitat. If you do not feel lighthearted and joyous, do not talk of your feelings. Hvis du ikke føler deg lys og glad, snakk ikke om følelsene dine. Cast no shadow upon the lives of others. Ikke kast noen skygge over andres liv. A cold, sunless religion never draws souls to Christ. En kald religion uten solskinn kan ikke dra sjeler til Kristus. It drives them away from him into the nets that Satan has spread for the feet of the straying. Det driver dem bort fra han og inn i Satans nett som han har forberedt for dem som blir ført vill. Instead of thinking of your discouragements, I stedet for å tenke på dine skuffelser, think of the power that you can claim in Christ's name. tenk på den kraften som du kan gjøre krav på i Kristi navn. Instead of, whoops, I'm going to put it on here. I'm going to go this way. There we go. Let your imagination take hold upon things unseen. La din forestillingsevne gripe det usynlige. Let your thoughts be directed to the evidence of the great love of God for you. La dine tanker bli rettet til bevisene på Guds store kjærlighet for deg. Then talk of the promises. Tal om løftene. Talk of Jesus' willingness to bless. Tal om Jesu vilje til å velsigne. These are ideas for you to think of the things that you can talk about and the things that you can think about. Dette her er ideer som forteller om hva du kan tenke på, hva du kan snakke om. He does not forget us for one brief moment Han glemmer oss ikke et eneste øyeblikk. when, notwithstanding disagreeable circumstances. Når vi til tross for dårlige omstendigheter, There we go. We rest confidingly in his love hviler tillitsfullt i hans armer and shut ourselves in with him. og lukker oss selv inne med ham, The deep sense of his presence will inspire a deep, tranquil joy. så vil den dype følelsen av hans nærvær inspirere en dyp, stille glede. The Apostle Paul says the same thing. Apostelen Paulus sier det samme. He says, rejoice in the Lord when? Gleder i Herren når? Always. Alltid. I will say it again, rejoice. Igjen vil jeg si gled dere. Do not be anxious about anything, Vær ikke bekymret for noe, but in every situation, men i alle ting, by prayer and petition, i bønn og påkallelse med takksigelse, with thanksgiving, present your requests to God. la deres bønneemner bli brakt frem for Gud. There we go. Let me tell you about Alistair Clare. La meg fortelle dere om Alistair Clare. His life seemed perfect. Hans liv virket som det var helt perfekt. He experienced unprecedented success in his career. Han hadde fullstendig suksess i sin karriere. He had many talents. Han hadde mange talenter. He was an author, broadcaster, singer-songwriter, and an academic. Han var en forfatter, han var på radiosendinger, han var en sanger, han skrev sanger, og han var også veldig god akademisk. He was a star student at Oxford University in England. Han var en stjerneelev på Oxford Universitet i England. He graduated with a congratulatory first-class degree. Han hadde de beste karakterer man kunne tenke seg. That's the highest class of degree awarded at Oxford. Han fikk den høyeste anerkjennelse som du kan få på Oxford. And he won a
prize fellowship to All Souls College, one of the highest academic honors in the United Kingdom. Og han også fikk en spesiell utmerkelse fra Prize Fellowship. Claire also wrote a novel, Han skrev også en novelle, a collection of poems, mange dikt, and he recorded 2 albums of songs, og han ga ut 2 album med sanger. including many of his own compositions. Og mange av dem hadde han skrevet selv. And then he wrote, produced, and directed The Heart of the Dragon, Han skrev, produserte og var regissør for The Heart of the Dragon, altså Dragens hjerte. a 12-part TV series on China for the BBC. Det var en 12-delers teleserie i Kina for BBC. The- Om Kina for BBC. The series won an Emmy Award, Denne serien fikk en spesiell utmerkelse, but Alistair Clare was not there to receive the reward. men Alistair Clare var ikke der for å kunne ta imot utmerkelsen. At the age of 48, Når han var 48 år gammel, shortly after completing the series, like etter at han var ferdig med denne TV-serien, he committed suicide så drepte han seg selv, tok selvmord, by jumping in front of a moving train. ved å hoppe foran et tog i bevegelse. Would knowing that he was about to win the Emmy have made a difference? Ville det ha gjort en forskjell hvis han visste at han ville vinne denne utmerkelsen? His ex-wife says Hans ekskone sa, that the Emmy was a symbol of success han sa det at hvis han hadde vunnet denne Emmy-utmerkelsen, så ville det vært et symbol på suksess. that would have made a great deal to him. Og det ville betydd mye for ham. That would have given him self-esteem. Det ville ha gitt ham selvtillit. But, she adds, Men, sa hun, he had so many symbols of success, han hadde så mange symboler på suksess, much grander than the Emmy, som var mye større enn denne Emmy-utmerkelsen. and none of them satisfied him. Og ingen av dem tilfredsstilte ham. He needed a new one each time he did something. Han trengte en ny anerkjennelse hver eneste gang han gjorde noe. Ultimately, Claire never considered anything that he did to be good enough. Og det endte opp med at Claire aldri følte at det han gjorde var godt nok. Although he was clearly a success, Selv om han var så suksessrik, he was not able to see himself as successful. så klarte han ikke å se seg selv som suksessrik. Desire of Ages says it this way: Det står i Slektenes håp it is følgende: the love of self that brings unrest. Det er kjærlighet til selve som bringer uro. When we are born from above, Når vi er født ovenfra, the same mind will be in us that was in Jesus. så vil det samme sinnelag være i oss som var i Kristus Jesus. The mind that led him to humble himself that we might be saved. Det sinnelaget som ledet ham til å ydmyke seg selv, slik at vi kunne bli frelst. Then we shall not be seeking the highest place. Da vil vi ikke søke den høyeste plass. We shall desire to sit at the feet of Jesus and learn of him. Vi vil ønske å sitte ved Jesu føtter You know og what lære av ham. Well, you know what that says to me? Vet du hva det sier til meg? That the highest place At den høyeste plassen that you can ever be som du noen gang kan komme til, is to sit at the feet of Jesus er å sitte ved Jesu føtter. and to serve others Og tjene the andre way that Jesus served others. den måten som Jesus tjente andre på. We shall understand that the value of our work does not consist in making a show and noise in the world. Vi vil forstå at verdien av vårt arbeid ikke går ut på å gjøre mye som syns og høres i verden, And in being active and zealous in our own strength. eller i å være aktiv og nidkjær i vår egen kraft. Again, from Ministry of Healing, regard yourselves as missionaries. Igjen fra helse- og livsglede. That's saying you are a missionary. Regn deg selv som en misjonær. Det betyr at du er en misjonær. Do you believe that? Tror dere på det? You are a missionary. Du er en misjonær. First of all, among your own fellow workers. Først av alt blant dine medarbeidere. And then it's like that drop that falls in water. Og så er det som om denne lille dråpen som faller ned i vannet. And as you touch one person, Og i det du berører en person,
that effect radiates out. så vil disse ringvirkningene bre seg utover. So there is nothing small that you do. Så det er ikke noe lite som du gjør. Yeah. Nothing insignificant. Det er ingenting som er uten mening. Everything that you do is important. Alt du gjør har mening. From Philippians chapter 2, verses 3 and 4. Filipperne 2, 3 og 4. Paul tells us, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Så står det at vi ikke skal gjøre noe av egen vinning og lyst til tom ære. Okay, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Gjør ikke noe ut fra ønske om egennytte eller lyst til tom ære. Rather, in humility, value others above yourselves. Men enhver skal med ydmykhet anse de andre høyere enn seg selv. Not looking to your own interests, Ingen av dere må bare but trakte each one of you to the interests of others. etter det som er best for seg selv, men også etter det som gagner andre. So that's telling me that others are more important than we are. Så det forteller meg at andre er mer viktige enn det vi er. Let me ask you a question. Does this guy look happy? La meg stille et spørsmål. Ser denne mannen her lykkelig ut? No. Nei. This was posted on this man's website just a few months ago. Det her bildet kom på websiden til denne mannen bare for noen måneder siden. And it was a picture taken of him after a concert and a party that he was involved in the night before. Og det var et bilde som ble tatt av han etter en konsert og et party som han var med på kvelden før. Okay, here's another picture of him. Her er et annet bilde av han. This is the same person. Det her er samme person. Does he look happy? Ser han glad Yeah, ut? he looks pretty happy, doesn't he? Ja, han ser ganske glad ut. This is a man by the name of Matthew McConaughey. Does any of you know who he is? Det er en som heter Matthew McConaughey. Well, he's a famous actor. Han er en veldig berømt skuespiller. And this year in March of 2014, Og i år, mars 2014, he received the Academy Award as the Best Actor. så fikk han en utmerkelse som den beste skuespiller. And when he received the award, this is what he said. Og når han fikk denne utmerkelsen, så er dette hva han sa. He said, "This is to my hero. Så sa han, dette her er til min helt. That's who I chase." Det er den som jeg løper etter. When I was 15 years old, Når jeg var 15 år gammel, I had a very important person in my life come and ask me, "Who's your hero?" hadde jeg en veldig viktig person i livet mitt som kom og spurte meg, hvem er din helt? And I said, "I thought about it, and it's me in 10 years." Og han sa, jeg tenkte på det, og jeg fant ut at det er meg om 10 år. So I turned 25 10 years later, Så jeg ble 25 10 år senere, and that same person comes to me and goes, "Are you a hero?" og så kom denne personen til meg og sa, er du en helt? I said, "Not even close." Og så sa jeg, ikke engang tett på. And she said, "Why?" And I said, "My hero is me at 35. Og så kom hun til meg og sa, hvorfor ikke? Så sa han, min helt, det er meg når jeg er 35 år gammel. You see, every day Du ser hver eneste dag, and every week hver eneste uke, and every month hver eneste måned, and every year of my life, og hvert eneste år i livet mitt, my hero is always 10 years away. så er min helt alltid 10 år foran meg. I'm never going to be my hero. Jeg kommer aldri til å bli min helt. I'm not going to obtain that, and that's fine with me because it keeps me with somebody to keep on chasing. Jeg kommer aldri til å nå det, og det er ok for meg, for da kommer jeg alltid til å løpe og prøve å fange noe. And that was his message when he received the Academy Award. Og det var budskapet hans når han fikk denne utmerkelsen. We would call this person a hamster, or Vi ville kalle denne personen en hamster, a rat racer. eller en rotte som bare prøver å... Ja, det vil han forklare senere, tenker jeg. You got that? Okay. So he believes that happiness comes in the future. Han tror at lykke kommer i fremtiden. You are only as good as your last performance.
Du bare så god som din siste forestilling. And this is not a term that I came up with. Og det her ikke noe som jeg kom opp med. This is the term of Professor Tal Ben-Shahar, who's at Harvard University. Det Tol Ben-Shahar som sier det her. So a person like this who's always chasing, Så en person som hele tiden prøver å oppnå noe som den aldri får, is never satisfied. blir aldri tilfreds. But Jesus says you can be satisfied. Men Jesus sier du kan bli tilfreds. He says, come to me, Han sier kom til meg, all you who weary alle dere som strever and are burdened, og bærer tunge byrder, and I will give you rest. og jeg vil gi dere hvile. Have you ever felt like you were chasing and chasing and chasing? Har du noen gang følt at du løper og løper etter noe som du aldri får? And Jesus says, come to me, Og så sier Jesus kom til meg. I'll give you rest. Jeg vil gi dere hvile. Jesus can do that for you. Jesus kan gjøre det her for dere. I believe there are a lot of rich people in this world Jeg tror det mange rike mennesker i denne verden who are empty inside som tomme på innsiden, and feeling very poor. og som føler seg veldig fattige. We are encouraged to reach out to them Og vi blitt oppmuntret til å nå ut til dem, and not to be afraid of them. og ikke være redd for dem. In Ministry of Healing, it says, Igjen står det i Helse- og livsglede. much is said concerning our duty to the neglected poor. Det mye som sagt om vår plikt ovenfor de fattige. Should not some attention be given to the neglected rich? Men skulle ikke også noe oppmerksomhet bli gitt til de rike som forsømt? Thousands of wealthy men have gone to their graves unwarned. Tusener av rike menn har gått i sine graver uten å være advart. Riches and worldly honor cannot satisfy the soul. Rikdom og verslig ære kan ikke tilfredsstille sjelen. Many among the rich are longing for some divine assurance, some spiritual hope. Mange blant de rike lengter etter en guddommelig forsikring, etter et åndelig håp. Many long for something that will bring an end to the monotony of their aimless lives. Mange lengter etter noe som kan gjøre en slutt på ensformigheten i deres liv uten mål og mening. And then she asks, shall we make no personal appeal to them? Og så stiller hun spørsmålet, skal vi ikke gi dem et personlig kall? When I was growing up, Når jeg vokste opp, this was my hero. så var det her min helt. His name is Paul Henderson. Hans navn Paul Henderson. When I was 9 years old, Når jeg var 9 år gammel, in 1972, i 1972, Canada played in a series against Russia in hockey. så spilte Canada en serie mot Russland i And hockey. it came down to the very last game, Og så var det helt siste sluttspillet. the very last minute. Helt det siste minuttet. And Paul Henderson came onto the ice. Og så var det at Paul Henderson kom ut på banen. And the game was tied. Og, It was equal score. ok, og det var 50-50. 50-50. Yeah. But if the game ended as a tie, Men hvis de endte med 50-50, det skjønner vi bare, then Russia would win the series. så ville Russland vinne. So Canada needed one more goal to win the series. Så Canada trengte ett mer mål for å vinne serien. And Henderson jumped on the ice. Og Henderson han hoppet på banen. And the puck was passed to him. Og han fikk pucken, And he shot on the net. og han bare slo den mot nettet, And the goalie saved it. og han fikk målet som reddet dem. And again, it came back to Henderson. Og så kom den tilbake. And he Oi, sh- he didn't get the goal. He didn't get it. Ok, han The goalie han saved skjøt it. den, og så kom den tilbake til han. Okay? And then Henderson shot again. Og så skjøt Henderson igjen. And he missed again. Og så klarte han det ikke da heller. And again he got the puck and he shot again. Og pucken kom tilbake, og han skjøt igjen. And he scored. Og han skåret. And this picture Og det her bildet was put on buildings throughout Canada. ble puttet på bygninger over hele Canada. And if you go into some small towns, Og hvis du går inn i noen små you can landsbyer, still see this picture on the walls. så kan du fremdeles se dette bildet på noen av veggene. Something happened to Paul Henderson. Det var noe som skjedde med Paul Henderson. He became the most popular person in Canada. Han ble den mest populære personen i hele Canada. Everyone loved him. Alle elsket han. The suit manufacturers were giving him free suits.
De som jobbet med dresser, ga han gratis dresser. The car manufacturers were giving him free cars. Og de som produserte biler, ga han gratis biler. He was making so much money, Han fikk så mye penger, and he was so popular, og han var så populær. but he felt so empty, Men han følte seg så tom, and nobody knew. og ingen visste det. He would go home and think how empty he was and how he wanted to be filled. Han gikk hjem og tenkte bare over hvor tom han var, og hvor gjerne han ønsket å bli fylt opp. And there was a Christian man Og så var det en kristen mann who looked at Paul Henderson on the TV screen, som så på Paul Henderson på TV-skjermen. and he said, "That man is unhappy." Og så sa han, den mannen er ikke glad. And he felt a call from God Og han følte et sterkt kall fra Herren to buy a leather-bound Bible til å kjøpe en skinnbibel and put on the cover of the Bible the name Paul Henderson, og skrive med gullskrift Paul Henderson. and to go to his house Og gå til hans hus, and knock on the door banke på døren and give him that Bible. og gi han denne bibelen. And that's what he did. Og det var det han gjorde. He went to his house, Han gikk til huset he hans, knocked on the door, han banka på døren, and Paul Henderson opened the door. og Paul Henderson åpnet døren. This is a person that everyone in Canada wanted to see. Det her er den personen som alle i Canada gjerne ville And here se. he was standing in front of this man with a Bible with his name on it. Og her sto han ansikt i ansikt med denne mannen med en bibel i hånden. And this man gave it to Paul Henderson Og mannen ga den til Paul Henderson and said, "God wanted me to give this to you." og sa, Gud ville at jeg skulle gi denne til deg. And Paul said, "Thank you." Og Paul sa, tusen takk. But I've never read the Bible. Men jeg har aldri lest i Bibelen før. Do you think you know someone who's read the Bible? Tror du kjenner noen som har lest i Bibelen? And this man said, "I've read the Bible." Og så sier mannen, jeg har lest i Bibelen. He said, "Could you come in and teach me how to read the Og så Bible?" sier han, kan du komme inn og lære meg hvordan jeg skal lese i Bibelen? And he came in and started having a Bible study Og så kom han inn og startet å undervise han i Bibelen. with this very rich, very successful man. Med den her veldig rike, suksessrike mannen. And he continued to come day after day. Og han fortsatte å studere med han dag etter dag. And Paul Henderson said Og Paul Henderson sa that the day that he accepted Christ as his Savior, at den dagen som han tok imot Jesus som sin he frelser, was filled with much more joy så ble han fylt med mye mer glede than he was filled with on the day he scored that goal. enn han ble fylt med den dagen hvor han skåret det målet. He said he would rather give up that experience Han sa han ville heller gi vekk den erfaringen than to give up his experience of knowing Jesus. enn å gi opp sin erfaring og kjenne Jesus. And today, Og Paul i dag- Henderson I dag så er Paul Henderson is a Christian, en kristen. and he shares his faith with anyone who will listen to him. Og han deler troen sin med alle som ønsker å lytte til ham. I believe that there are so many people Jeg tror det er så mange mennesker who Jesus is trying to reach through you. som Jesus prøver å nå gjennom deg. And he wants you to say to them, Og han ønsker at du skal si til dem, "Come to Jesus, kom til Jesus, and he will give you rest." og han vil gi deg hvile.